I dag skal det handle om baking, men ikke baking av brød. Vi skal bake fisk. Og baking av fisk det faktisk noe av det enkleste du kan gjøre. Men det en par triks der også for å få ekstra god smak, og det skal du få lære nå. Vi skal bake både torsk, og så skal vi bake en fjellørretfilet. Og den veldig fin å bake med skinn, for når den her har vært i ovnen, så kan man enkelt bare dra av skinnet, og da blir det sånn delikat overflate. Da tar vi på salt og pepper. Litt olivenolje, eller bakepapir. Sånn. Det som kan være godt å gjøre for å få litt syre på fisken, er rett og slett å legge en skive med sitron under fisken. Jeg tror den trenger litt mindre tid enn den. Vi legger det opp igjen. Den største feilen det gjør når de skal bake fisk, er at de baker den alt for lenge. Hvis du har den på 180 grader, så trenger den bare noen få minutter. Jeg tipper denne trenger 3, kanskje 4 minutter på 180 grader, mens den trenger 8-10 minutter. All right. Det er jo så enkelt. Jeg tror faktisk jeg skal lage en liten topping vi skal over den for å få den til å bli skikkelig fin. Hvis du blander bare olivenolje og sitronsaft 50-50, og så skal jeg bare finhakke litt gressløk som vi skal over, så skal dere få se. Jeg synes alle kutter gressløken alt for grovt. Det skal nesten være et helt sånn gressløkstø. Ja, finest. Sånn, da har vi hatt bare sitron og olivenolje oppi her. Tar oppi godt med gressløk. Litt grov persille. Ja, den skal være svære biter også. Ja, litt blanding her. Bare tar den. Jeg tar vel det man har. Kanskje litt pepper også. Det er ikke godt å rive litt sitronskall oppi her også? Det var en veldig god idé. Og så er det jo da viktig å ta det gule, ikke det hvite, for det hvite er veldig bittert. Men det det gjør, det er at den sitronen faktisk høyner fiskeretten din ganger to. Og det er egentlig det viktigste med å bake fisk. Du må ha noe over der. Da tror jeg faktisk ørretten er klar. Den har stått inne nå i 4-5 minutter. Så kan man bare begynne å dra skinnet her, så ser man om han er... Ja, han er litt lite, men... Ja, men den der vil jo sette seg. Den flaker seg den her nå. Ja. Så litt ekstra salt på toppen, for det har vi ikke hatt siden vi hadde skinnet der. Så når man baker fisk, så kan man heller sjekke en gang for ofte enn en gang for lite om den er ferdig. Så da trykker man bare lett på kjøttet sånn, så ser du at nå begynner faktisk å gå ifra hverandre. Og da kan du ta den ut. Hvis han da får lov bare å stå litt, så vil han trekke igjen da. Så er det trikset som gjør absolutt alle fiskeretter bedre. Det er frisk presset sitron, olivenolje, også litt flaksalt eller grovkvernet salt på toppen. Så lenge du gjør de tre tingene der, så vil du alltid få skryt for fisken, og så vil folk si hvor du klarer å lage så god fisk. Så hvis du liker vår kanal, så abonner oppe i hjørnet her. Og liker du filmen, så gi oss en tommel opp, både her og der.